Hei alle sammen, velkommen til en informasjonsvideo her på kanalen min. Fordi 1. oktober så det en Pokémon Go verdensrekordforsøk på Aker Brygge. Jeg vet at det mange som skal dit av YouTuber. Jeg skal blant annet dit, Trull skal dit, Sondre og Paps dukker også opp der. Og det kommer også mange, mange andre. Dette her en dag der folk da sette opp lør over hele Aker Brygge, helt opp til Tjuvholmen. Det vil være veldig mye som skjer den dagen også. Det quiz, det da en debattpanel, der da de største Pokémon-spillene sitter og gir deg tips og triks. Det blant annet ansiktsmaling og mye, mye mer. Dette her begynner fra klokken 12 til 18.00, hvis jeg ikke tar helt feil. Uansett, jeg legger linken her nede i beskrivelsene, så kan du ta og lese litt selv, for det veldig mye som skjer den dagen. Jeg håper på at du kommer, og kanskje vi ses der. Det har vært gøy. Der fikk jeg en melding. Uansett, det var alt for i dag. Jeg håper dere likte denne informasjonsvideoen. Lik videoen, hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du kommer. Det har vært veldig hyggelig. Så snakkes vi. Ha det.